Jeg så en dokumentarfilm en gang om to identiske tvillinger som hadde blitt skilt ved fødselen. Og så møttes de igjen da de var nesten 20 år. Og da var de fortsatt helt like. Ja, sånn ikke for alle. Erik? Hei! Nå er jeg på boligjakt. Ja, særlig. Hva du driver med? Altså, jeg trenger bare et sted å sove. Og da skal du stjele båten vår, det planen? Kom igjen, nå går du. Ok, så får du ut da. Nei! Adam! Stopp! Adam! Adam! Erik, politiet tror det det de har funnet. Det du som slår, Erik? Jeg mener ikke å slå sånn. Ungene mine har akkurat møstet pappaen sin. Nå møstet de meg også. Hva om vi ikke sier noe? Hva om de fortsetter å tro at det det de har funnet? Jeg må si det som det er. Pappa, jeg søler. Mamma må følge Fredrik i dag. Du må bare være Adam noen dag til. Fuck. Så fuck, pappa. Ja, men det gjorde du også. What drove you to move all the way up here? Well, I fell in love with Ingrid. I fell in love with Lofoten. Hva faen du driver med? Du ser jo hvor gripen her i dag! Datteren din jo faen meg helt vild, jo. Hva det som har skjedd med han, pappa? Det ikke han! Det kan ikke være han! Karin! De kommer til å tro at du har fått vrangforestillinger. Tror du virkelig dette kommer til å gå? Det snart over. Da reiser jeg.